President, den siste tiden så har det vært utallige oppslag i mediene om at alt for mange idrettsutøvere opplever kroppsmisnøye og utvikler spiseforstyrrelser. Dette gjelder idrettsutøvere på alle nivåer, i mange ulike idretter, i alle aldre, eller nesten alle aldre kanskje, og det rammer også utøvere uavhengig av kjønn. Undersøkelser som viser at andelen med spiseforstyrrelser også er langt høyere blant elever på toppidrettsgymnasene våre, enn blant unge som ikke driver med idrett på toppnivå. Det er svært urovekkende. Alle ønsker vi at idretten skal være en trygg og god arena, men det er den dessverre ikke for alle. President, en økning i spiseforstyrrelser har vi generelt i samfunnet, men idretten er dessverre også en arena hvor mange er ekstra utsatt for dette. Og idretten er likevel en viktig del av det som kan være løsningen på dette, for det er her spiseforstyrrelser kan oppdages tidlig og forebygges også. Men det krever imidlertid at trenere, lærere, foreldre og andre voksne rundt utøverne vet hva de skal se etter og har grunnleggende kompetanse som kan forebygge og beskytte mot en uheldig utvikling. Og at de har kompetente personer som de både kan støtte seg på og samarbeide med. President, bakgrunnen for dette representantforslaget er ikke at det ikke gjøres noe for å forebygge og forhindre kroppsmisnøye og spiseforstyrrelser i idretten. Det gjør det. Men dette har vært et problem i mange tiår. Jeg husker godt selv da jeg var på en landsleir for rytmisk gymnastikk i ungdommen. Da måtte vi nesten hver dag opp, stå i kø, veie oss og få skrevet opp hva vi veide på en lapp som hang offentlig i fellesarealene. Nå tror ikke jeg at det er fullt så galt lenger, men det er åpenbart behov for å gjøre noe mer. Også idretten selv ønsker å gjøre noe mer. I høringen om denne saken, i skriftlige innspill og i møter, så har det vært et klart uttrykk for det. Og de ønsker å samarbeide mer og koordinere arbeidet mer. Også på tvers av sektorer i samfunnet, president. For dette handler om toppidrettsgymnastene, dette handler om helsesektorene våre, det handler om skolene våre, og det handler også om treningssentre og andre rådgivende organisasjoner, som for eksempel ROS, som jobber med dette. Og det er behov for å bygge dette på kompetanse og kunnskap for å få vite hva det er som fungerer. I møte med idretten har det derfor vært uttrykt et ønske om et mandat til å koordinere arbeidet, ikke bare innen idretten, men på tvers av sektorene. Og president, det mandatet det ønsker vi å gi dem. Og det handler ikke om hverken å overstyre eller å overkjøre idretten. Det handler om at vi ønsker å legge forholdene til rette. Idretten er autonom, men det betyr ikke at ikke vi kan bidra politisk. Idretten skal selvfølgelig sitte i førersetet, så jeg håper derfor at vi kan få flertall for våre forslag i denne saken, og at vi nå kan hjelpe idretten til å få bukt med et alvorlig problem som vi så langt ikke har en god løsning på.